Hej, Thomas. Bra jobbat! Ja, Månes! Kom her! Tak, Kukka. Se, Jonas! Her er publikum i. Da-da-da-da! Nå, Karin! Flott det! Okay, follow me, Lewis, huh? Magnus! Vita! Bra, Julius! Ett försök! Vad sa du? Kroppa! Det är
Hon har det för mig. Åh, oh, Sara! Lille jobba, Sara. Flott det. Malin tar kast, så håll du igjen, ikke sant? Ja, bra og motsatt. Vet du hva, i dag sen, vi kan tiltak som er 20 marker. Bra, Sara! Godt jobba! Så er det en kantine. Halde. Vi har sånn kantinekort, sånn som er kreditkort. Nei, på skolen. Fortsett, Julie, det er vi. Så har vi sånn på Gue, Dorin, Sigge, Morgen i Gue. Ja, Julie. Ja, og så må vi hjelpe. Og så av og til har vi varme. Flott, Sara! Nydelig! Ja, Elena! I dag lagde vi chilikorn. Og så simmer vi. Fem! Åh, det er helle! Kjempehelle! Langt mulig trang! Men har dere kantine, så dere får mange... Vi har liksom sånn... vi har sånn rundt her. Så du skal ta sånn enten med salami. Kom igjen, Ingrid. Eller... Okay. Vi må ut på den banen. Kom igjen, følg med nu. Kom igjen! Og du har en stor banen. Rope Karen, at du er ledig, sånn. Karen! Hva er mest tydelig, sånn? Si fra at du er der. Ja, i dag i lunsjen, så hadde jeg jo sjokkvalt. Og så flippet jeg han. Og så da, to ganger, da gikk jeg sånn dobbelt. Og så landet jeg. Kom igjen, Sara! Bra, Sara. Bra, Lena. Flott kast, Emma. Kjempefint. Kan gå, Malin! Tre klar. Det er bra. Jeg går så. Skal vi inn? Kom, den er over. Den er over. Ja, Malin! Helena! Ansvar inn i midten, sant? Kom igjen! Helt inn i midten! Helt inn i midten! Bra, Helena! Kom igjen, Sara! Gruppe! Fortsett det! Ja, Emma! Flott forsøk! Fint, Emma! Jeg klarer å slå veien, og så helst jeg. Kom igjen, Sara, alle sammen! Jeg klarer å slå veien! Bra, Julie! Takk for vann, Julie. Takk for vann. Julie! Vi gjør det på den. Kom igjen. Bra, Malin! Hva er det?
Ja, nydelig, Malin! Kjempebra! Nei! Jeg bør dommer til å se nesten i hjemme. Vi har spilt om to ganger. Topp poeng. Karen! Ja, Malin, fortsett! Bra, det er jo en gang til. Kom igjen, kom igjen! Flott! Okay, kom, kom. Fortsett, du tar det. Åh, jeg klarte det. Vedda. Vedda. Nå er det fire da. Kom, her da. Fem. Det er bare oss. Bra, Lena. Det er greit. Du er tilbake igjen. Julie er tilbake igjen. Helt tilbake. Og så på, Emma. Kom igjen. Ut og støt. Ut og støt. Kom igjen. Bra, Emma. Kjør på, kjør på, kjør på. Du er litt god. Ja, Emma! Hva klarer du med min og ikke klarer du med?